Hei hei, og velkommen til en ny nøtt. Disse tre flotte jentene her, de har vunnet EM og VM-gull som juniorspillere. Nå er de med i et seniormesterskap for første gang. Nora Mørk, Stine Bredal Oftedal og Mari Moli. Og en av disse hadde faktisk ikke spilt en eneste A-landskamp før hun ble tatt ut i EM-troppen. Og vi lurer på hvem var det. Alternativ 1, Nora Mørk. Alternativ 2, Stine Bredal Oftedal. Eller alternativ 3, Mari Moli. Skriv H etterfulgt av svaralternativet og send en SMS til 1984.